Har du sett, ja? Ja. Skal vi prøve å feste den, Inge? Hei! Har du sett? Hei! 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 Ja, hold on, that's nice. Yeah.
säkert att du gillar det. Ja. Han har spist to filet. Ja. Vanligvis, ja. Hei. Nei, ikke spist den du. Nå stikker han bort igjen til vi.